Vi skal i dette programmet snakke om Skiens lokale historie, og vi har nå tatt turen til Nordfløyen her på Fylkesmuseet i Brekkeparken med å fortelle om dette havet i begynnelsen. Da har vi kommet inn på det, og hva er det som henger på veggen her? Ja, vi kan nesten først. Det er Skiens byprivilegier. Skien er jo en av Norges eldste byer. Men det var vel et bysamfunn her, mener Sager faktisk en 350 år før det egentlig fikk sine privilegier. Og det daterer seg da fra 1358 selve privilegiene. Men byen ble jo lagt, som flere av de norske byene, ved utløpet av et vassdrag. Vi kan jo ta Halden, vi kan ta Moss, vi kan ta Drammen, Larvik. Der ligger byene ved utløpet av et vassdrag, og sånn også med Skien. Og vi hadde da omkring år 1100, så ble det bygd et kloster ute på Gimsøy. Og det hadde vel nok så mye med han som ble i grunn kalt Østlands ukronede konge, Gregorius Dagsen. Han fikk klosteret på Gimsøy, samtidig som han hadde sin eiendom her oppe, og faktisk på Brekkes grunn for en del også. Og i tillegg til det ble det da bygd en kirke på Kapittelberget. Den har lagt der fra omkring år 1125, og lå der intakt faktisk til reformasjonen kom. Så ble det med den som med mange andre, at det ble ødelagt. Og det lå der da nærmest som en steinhaug, og forsvant mer og mer ut av terrenget og bevisstheten. Så er det en Bartholomeus Løvenskiold i 1782. Han skriver om denne ruinen borte på Kapittelberget, hvor den ligger. Så ble det bare påpekt, ikke noe mer. Før omkring 1870 så begynte de sakkyndige å se litt mer på det, men det ble aldri til noe annet før telemarkingen og Skiensborgen framfor noen, konsul Holta, som var jo sterkt historisk interessert. Han fikk satt i sving, og det er vel i grunn hans fortjeneste at den er restaurert så langt som det overhovedet er mulig å komme. Han finansierte hele opprustningen selv for en stor del. Og jeg kjente personlig to av de som hadde med arbeidet å gjøre. Det var en gammel, kjent og meget fin gråsteinsmurer, Brodal. Han hadde sin sønn med som assistent, Knut. Og de sto for arbeidet, som er usedvanlig godt utført. Og han som hadde denne sakkyndige ledelsen av det hele, det var vel Norges fremste ekspert på området, det var arkitekt og konservator Gerhard Fischer. Så var det et spørsmål om hvor langt de skulle gå, om de skulle greie å få det passet inn, så at de ble riktig fra bunnen av. Så er det en dag i Skiensavisen, så er det en sensasjon. Jeg holdt på å grave ned i haven ved Høyers hotell. Der kommer de over en masse profilert stein og søyler. Og så viser seg det at når de har bygd mur der nede, så har de tatt stein fra Kapittelberget og brukt, og den kom nå opp. Og så ble det slik som det er i dag. Det forholdet er meget pent anlegg. Og der er det da, særlig naturligvis på Olsokkvelden,
gudstjeneste hver eneste gang. Da har vi gått bort til dette store modellmonteret her, og der ser vi det står Eidet, og så Brone i parentes, og Leif Brynildsen, hva er vi kan se her? Ja, det er faktisk slik det så ut den gangen. Driften her begynte faktisk på alvor, for her inne lå jo selve, nesten si, hjertet med kirken, med skole. Her hadde vi en meget stor trelasthandler som het Barnholt, og en engelsk dame som kom på besøk her. Hun overnattet der hos denne rike mannen. Hun sa at det var nesten umulig å få sove på grunn av uroen fra alle sagene som lå langs hele veien ifra, vi kan si, hva vi her i Skien ville kalle Kovart-hjørnet, og helt ut til Klosterfossen, så lå det sag på sag. Her var det sprengt renne, så de nyttiggjorde seg vannet, så det ble flomsager. Det ble naturligvis nok så stille på vinteren og sommeren. Men her trodde da sagene opp. Her kom de og hentet materialer fra utlandet. Men alle disse sagbrukseierne, de hadde også sine skuter. Og reiste med trelast over til England, Skottland, Holland, Belgia og Frankrike. Så det var en voldsom virksomhet, og Cappelen hadde vel i sin tid noen og 30 slike sager. Ja, Leif Brynildsen, nå har vi kommet inn i et annet rom her, og her henger en del gamle malerier. Kan du kanskje først fortelle litt om dette maleriet fra Skien før bybrannen? Ja, det der er nesten sørgelig å kunne å si at byen var mye penere før når du ser et sånt bilde. Men enkelte ting er jo, igjen er det ikke enkelt, det er bare én ting som står intakt i dag, og det er prestegården på toppen av bakken der. Den er jo nok så gammel, og den er godt bevart. Det bygget til høyre, det var jeg ble stående på plassen der helt inntil de skulle bygge Ibsenhuset. Da ble det tatt ned med hensikt å skulle oppføres et annet sted. Det har ikke blitt noe av. Så man må nesten si at det har forsvunnet for godt. Og den store gården nederst i høyre hjørne der, den ble kalt for Prinsegården. Jeg har nå overnatta en dansk prins der en gang i tiden. Og den tilhørte slekten Barnholt. Og hvis man går på Skiens gamle kirkegård bak senteret, så kan man blant annet støte på en Barnholt som var i 1793, så hadde han vært president i Skien. Så fint skulle det være. Det her er da utsyn ifra det som vel en gang var Rådhusplassen. Ut mot vannet. Vi ser det hvite bygget i bakgrunnen der. Det er selve klosteret som tilhørte Cappelen. Dessverre så strøk de med ved en brann i 1883. Og det eneste vi i grunn har igjen av bygningene fra det klosteret som brant den gangen, men som ble spart, det er det som i dag er Unions representasjonsbolig på veien ut mot Gimsøy. Det er hvor Unions grunnlegger har sin statue av huset. Ellers er i grunn stedet totalt forandret, for det eneste som er igjen der i grunnen nå å se, det er
av bildet da, det er tolvbua. Brynnelsen, da har vi et fint maleri her ifra, det ser ut å være over på Gimsøy-sida. Ja, på klosterøyet, kan vi si i grunn. Og det er, det må være først på vårt århundre, for siden det ble malt, så har Skiens verkstedet lagt der. Og Klosterfossen papirfabrikk har kommet. Så alle de husene på nær som ladegården da på toppen der, er det eneste som er igjen. Ladegården, hva ble den brukt til? Ja, det var nærmest et administrasjonsbygg for Kaplen, for de drev jo en veldig stor virksomhet. Så da selve hovedgården brant, så flyttet han inn i ladegården. Og siden så flyttet over på Løberghjelpen, der han hadde en eiendom. Og han døde vel i 1914. Det var liksom den siste av de, den store generasjonen, kan man vel si, av Kaplen-slekten. Og han, nok så merkelig, han forlangte seg selv slått konkurs. Han hadde store eiendommer oppe i Tinn og Hovind. Men da hele boen skulle gjøres opp, så viste seg det at han kunne latt den konkursen være, for han hadde mer å betale med enn det var gjeld. Men det var en veldig fin, gammel mann. Og det er altså da bestefar til Dikse Kaplen, som var gift med Gudrun Knudsen på Borgestad. Ja, Leif Brynnelsen, dette er litt av et maleri rom å beskue. Ja, og så omfatter det faktisk bare én slekt. Men på samme tid som jeg også sier at det er jo en slekt som ikke bare her i distriktet har gjort seg bemerket, men også på landsbasis. Og da tenker du på Løvenskiold-slekta? Ja. En av de var han, statholderen. Han var jo Norges statholder i Sverige i unionstiden. Og han var jo mye vekk herfra, men han hadde jo sine dyktige folk her hjemme da. Men det er altså statholderen vi har på det nederste bildet der. Han døde var vel i 1856. Jeg har dessverre ikke bildet hans kone. Jo, det er henne over der. Hun er en dansk grevinne, Knut. Men hun døde svært tidlig, og nok som det er merkelig til å være i den tiden, så gikk han ikke bort og giftet seg siden. Men han har jo en solid og sterk etterslekt etter seg. Og av de vi kan trekke fram, det er det paret som er over han der, og hun til høyre. Det er hun som er blitt sagt at skulle være den grå dame som har gått igjen nå siden 1813. Så det er vel ikke noe som er så etterspurt her på museet med årenes løp, som hvor er den grå dames rom. Og det hadde sin historie, hvorfor hun fikk den, med nesten si, tvilsomme titel. Hun bodde jo i Porsgrunn da, med sin mann Severin Løvenskiold. Og så får vi da prinsebesøk. Og det skulle være en stor fest her oppe da, på Brekket, hos eieren Aal. Men da dagen kommer, så dør denne
damen, og så blir ballet som skulle vært om kvelden avlyst. Med det resultat at da prinsen kom, så ville han ikke godta det der. Så ballet ble avholdt mens hun lå i sin kiste. Og det menes at hun siden har gått igjen, fordi at ikke de tok eller eide den fornødende respekt for den avdøde. Var Løvenskiold-familien populær? Ja, de kan vel være... Ja, men jeg kjenner jo ikke de tidligere generasjoner. Men i hvert fall de vi kjenner i vår tid, de har gjort en veldig god gjerning og vært en solid bastion, kan jeg si, i ervervsliv og livet ellers.